Okej, jag ska bara ta en sån köpuppdatering. Det är tidigt på morgonen här, temperaturen är väl, jag vet, 29 grader eller sånt. Men jag är ute och går och svettar ganska häftigt. Och så med mig i händerna så har jag 5 kilos manualer. Så jag packat in i, min mor sa det, du måste ju gå med det i vägen för folk tror du är gal. Ja, för jag gick med någon sån där lite lättare händagen då. Så tänkte jag, får ta en pose på det då. Och så har jag med mig 2 liter med örter och så, ja, jag skulle liksom bara ha mig en liten pust i backen för jag såg, du ser inte, så solen plötsligt kom här och så, men där försvinner ju den igen där. Och så har jag vägen ner mot häggarna, så här är vägen hemma mot mig då. Jag vet inte hur långt det är borta då, jag köper den. 500 meter kanske, eller både krysser. Sånn at, du vet, det er så vanvittig kult, for jeg får sånn vanvittig daff i latsene, sant? Og på armene, sånn at når jeg går med de der, sånn at, jeg merket i høsten jeg gikk rundt med høytalerne, sånn, på den første veien, det er vel 80 kilo, altså jeg har nå veien 12 kilo. Går rundt med sånt noen timer, så blir du ganske, og du kjenner det i skuldrene godt, sånn. Spesielt på skuldrene og på latsene. Sånn at jeg er på treningsnarkoman på mine eldre dager. Altså, det å trene, altså, å være i form, det er det aller viktigste for meg, altså. Altså, det nærmer seg den dagen jeg møter noen helt fantastiske kjønne jenter, i alle fall en da. Og da skal jeg være i form. Jeg skal være sånn form at jeg kan bære henne på skuldrene, bære henne på hva som helst. Gå på å sitte på stangen. Eller, ja. Velge fritt. Vi får se. Jeg vet bare det at når jeg kommer til å få massere med oljen min, og prøve litt på sånn tantra-massasje, da er det gjort. Altså, da er det ingen vei tilbake. Jeg har flere jenter som har spurt om, altså, men altså, jeg må innrømme, jeg sliter veldig, altså, hvis jeg skal gi de massasje, så stiller de der i en truse, sant? Altså, det går en liten stund, sant? Og så til slutt så bare ber de om det, sant? Og så forsvinner trusen, og så litt. Jeg kjenner luset på gangen, for å si det sånn. Jeg har folk som kjenner, som driver med de tingene der, sant? Og jeg hører historier, sant? Jeg hører historier om folk som driver med healing, som mer eller mindre puler et nytt kvinn for hver eneste dag. Og hva i alle dager er det for en oppførsel, sant? Nei, vi er ikke sånn vi er ment. Og så banner du DNA i bøtehavsbanen med kreti og plete. Er ikke meningen. Jeg drømmer om tvillingsjelen min, det er alt jeg drømmer om. Sånt. Men jeg må innrømme det, jeg har jo litt noen tanker om veldig mange kjenne jenter der ute, så jeg skulle ønske kunne massere det. Men altså, om jeg har styrken til å stå imot, når de begynner å, ja, for det at tanta, det er noe helt sinnssykt heftig nå, altså, handler egentlig ikke om sex, da, altså, massasjen, det handler på en måte om alt utenom sex, altså, masserer alle punkter av kroppen, bortsett fra der, sant, der er det kun, altså, det er kun kjærestene som har lov å gå, sant? Det er ikke meningen at når du går til en massasje og skal få en sånn massasje, så er ikke det meningen at den skal være intim, hvis du forstår hva jeg mener med det, sant? Det er ikke meningen. For da blir det en seksuell ting, det blir en seksuell greie, og det er jo faen sterk med meg, det er jo
hor, synd, sant? Synd. Sånn at vi må alltid passe oss for å leve i kontakt med naturen og sånt. Jeg har gått så lenge sånn at det her nå i bare overkropp. Altså, greit nok. Jeg har hatt denne jakken på meg som regel da. Men altså, jeg har gått mer eller mindre sånn nå siden mars-februar. Sånn at den temperaturen, altså den er litt sånn kjølig ute, så biter ikke det på meg da. Jeg husker før så var jeg alltid så pyset om vinteren. Denne vinteren 2010, det bodde jeg inn på flagget. Jeg hadde sånne der penthouse der, 150 kvadratmeter med 4 soverom, 2 bad og 2 stuer og sånn. Jeg bodde som en konge. Og så var det en vinter der det var minus 10 grader. Og jeg husker jeg hadde jo en liten chihuahua da. Og når jeg var ute og løftet den, så vidt han klarte å stå på bakken sånn. Og så stod og løftet på ene foten etter den andre. Og den vinteren der bestemte jeg meg for at nei, jeg emigrerer til Spania. Og det gjorde jeg. Jeg hadde noen kamerater som drev å smugle opp piller og alle de tingene der. Sånn. Så jeg var jo litt på piller en gang selv. Ikke bare litt, men altså, jeg var veldig higgen på det. Så jeg tenkte, hvis jeg kommer til Spania, så får jeg alt gratis, altså alt sånn, så jeg vil ha det sånn. Til og med LAR fikk jeg med meg 3 måneder av medisin av gangen, så restet hjemme med 3 måneder og hentet 450 subutsekt. Han fastlegen min, han var alkoholiker, så hvis jeg stakk til han en god flaske cognac, det kom til han om tidlig mann om morgenen, for jeg visste da han var fyllesyk, så bare skrev han ut. Altså, jeg fikk opp i 5 stykker for dagen. Jeg husker også en annen fastlege før. Han var så kul at jeg husker jeg hadde rotet vekk 2 ukers forbruk. Og så bare ringte han på mobiltelefonen og så spurte jeg. For jeg hadde mobilnummeren, så ringte han. Så sa han, hei, en krise her, så selv sier jeg. Jeg trenger å få fatt i ny medisin. Kan du hjelpe meg, sant? Og ja, det var helt i orden. Han så sto akkurat frem på båtdekken og skulle liksom løsne fortøyningen. Han sto ned, han hadde båten ned i strusset. Og jeg var jo liksom veldig på talefot med han da. Og han var så kul. Så han ringte bare rett på apoteket etterpå. Så når jeg kom opp på apoteket, så var det ikke bare 14 dager, men det var en hel måned, sant? For at han likte å liksom han likte å ta litt godt tid, sånn, fordi at, ja, Karsten, sånn, så ses vi heller om en lenge stund. Sånn. Det var jo full jobb, sant? Sånn. Vi jobbet jo som brandingeniør, og kjørte rundt i bil dagen lang, sånn, og jeg hadde prosjekter, byggeprosjekter over hele Bergen. Sånn. Og så hadde jeg en som jobbet på Bergensnikken, en som heter Hans Viken. Sånn at hvis jeg kjørte forbi Sandvikskolen, der som jeg hentet en gang i uken, og hvis det var dagen før jeg skulle hente, så ringte jeg bare til Hans Viken og sa det at jeg jobbet på Sørreide, sånn. Eller da jobbet jeg på Sørreide, eller jeg hadde kontor på Sørreide. Og da liksom bare godtok han den da, sant? Og jeg klarte å jukse på eneste pisseprøve fra, jeg vet ikke, fra 2003 cirka begynte jeg å jukse. Og jeg tror ikke det vært den eneste pisseprøve som var min egen. Ikke før nå, ikke før i LAR siste gangen, og det er nå vel 2 år siden da. At det var litt verre. Alle de stuntene jeg gjorde for til å fake pisse. Kjørte rundt med en liten sånn flaske bak i bilen. Jeg hadde en gammel Golf. Om vinteren så frøs jeg til is. Så måtte gjøre klar en liten sånn skøtt på en sånn liten sitronflaske som jeg pleide å ha hjemme nede der, så jeg skulle lade seg pisse, sånn. Jeg husker det ene laboratoriet jeg gikk på, der var det sånn at du måtte pisse inn i en skål inntil veggen, og man så det 9 speil rundt om. Sånn. Det var speil under, over, rett foran, og så var det 2-3 på hver side, altså det var 9 speil til sammen.
det var 13 ansatte som jobbet over laboratoriene. Da. Og det var liksom, kom det der med en sånn der veldig, veldig slapp morgenbrød og sånt. Og så står de der og skal se når strålet går ned, sant? Altså det er ikke særlig behagelig da. Så kommer du der med ståkuk og sånt, altså liksom, da er det liksom, nei, nå må du gå ut og ta deg en pause, Karsten, dette her går ikke. Sånn at alle dager skal jeg gjøre det, sant? Måtte oppdage henne til medisiner eneste dag klokken 8:30 om morgenen på Volvat medisinske senter. Det var cirka begynte i mai 2000. Så gikk jeg på skole til Sandviken på BI. En sånn avdeling til BI der ute. Og jeg begynte klokken 8 om morgenen. Sånn at jeg var oppe der og skulle hente medisinen. Jeg kom alltid 7:30, og de som har jobbet der, de kom gjerne 7:50. Og så var det meningen at jeg skulle sitte og vente på at medisinen skulle smelte og sånt. Sånt og. Men så jeg var som regel ute av dørene der til før 8:00 da. Og så på skole da til 7:30. Jeg kjørte jo sitt svin, sånn. Så og når jeg da reiste til Spania lenge etter, sånn, for at på den tiden så var det så strengt å få med seg medisiner ut. For at medisin, altså de medisiner kostet jo på gata, så gikk de for 500 kroner stykker. Og det gikk jo ikke lang tid før jeg smyklet med meg alt ut. Ja. Vi hadde en sånn kunststykke vi klarte oss å legge de oppi på tærne da. Og så hadde vi, tok vi dasspapir og tørket oss helt oppi her da, og oppi her. Sånn at de kunne ta tablettene opp der. Og da kunne de ligge der i 10 minutter, og når de kom ut, så så de nesten helt fin ut. Men altså, folk der jo jenke på dem og alt mulig. Det var helt sinnssykt, uten å filtrere dem, og det var så mye galskap, og folk døde jo til fluer. Og grunn av leveren klarer ikke å ta unna. Så de viser jenke på metadon og sånt, og det er jo livsfarlig. Må de ha nye griseklaffer, altså. Kjenner de seg rett igjennom det. Men helse er det viktigste vi har, sant? Altså, har ikke vi helsen i orden, så jeg husker før, det var så mye stress på alle sånne, jeg skulle pule, sant? Så hadde jeg vondt i kneet, jeg klarte ikke å pule i den stillingen, og så hadde jeg vondt der, sånn at jeg klarte ikke å pule i den stillingen, sant? Jeg følte meg nesten som en sånn der pasient som måtte nesten ha sånn rullestolheis, eller sånn der, vet. Så prøv å tenke, hva er det en jente vil ha i en mann, sant? Jo, en som er selvstendig, en som er sprek, en som klarsynt, en som kan helbrede, en som kan alt, og er villig til å lære alt, og sterk. Sterk og klok, ikke minst. Der stiller jeg sterkt da, siden jeg er den, kanskje den klokeste, kommer i hvert fall til å bli. Og det er veldig mye triks jeg skulle ønske jeg kunne lært dere, sånn som om dette med sol og måne og Equinox og liksom dette her med påvirkningen det har, for eksempel, spesielt da under tantrasex, så er det ikke bare det, altså, først og fremst meditasjonen, og for å få til de rette tingene i meditasjonen. Og for på en måte, og da er det meditasjonen man må gjøre når det er fullmåne. Så skal du bruke fullmåne da til, og den er på en måte, og det er 28 feminine, sant? Men så kommer det iblant en maskulin. Altså, det her er bare sånne ting som detter inn oppe i hodet mitt, så jeg ikke forstår meg helt på. Skjønner du? Altså, jeg har overlevd så mye på sånne der, hva skal jeg si, ja, tanker, altså, minner fra mine tidligere liv, da. Det er det som gjør at jeg må liksom, det er det jeg måtte stole på, da. Og selvfølgelig engler som guider meg, da. At de gjør det riktig og guider meg på rett plass hele tiden, da. Perfekt plass til perfekt tid hele tiden, så. Jo da, nei, men jeg rusler videre, jeg har stikk og går, sant, og armene skal fortjene det. Jeg skal tømme armene skikkelig når jeg kommer hjem, bruke litt strikk og sånt, og så skal jeg
fylle ned på en liter mørt, og da, altså, kanskje ta en tur til byen i kveld, men jeg fatt ikke noen hasj. Han er kjeltringen inne på øynene, så jeg fikk hasj ut, og han er jo, altså han er så syk, denne Henrik Theisen Bjørnes. Jævla syk fyr. Altså, det er sånn enkelt, altså, de blir så jævla oppstandasier, de tror jo faen de er konger, bare fordi de sitter på, sant? Og sånn, han begynner å snakke som om at han, altså, for han vet hva jeg driver med, at jeg prøver å hjelpe folk. Og så kommer han med de der uttrykkene sånn, ja, men jeg driter 20-0 i de der folka dine, sier han, altså, mine folk. Det er ikke bare mine folk, det er dine folk også, det er dine slektinger, det er dine landsmenn, sant? Så er det til han. Du ryker, du, nå sier jeg. Og da mister du alt du eier. Ja. Og de neste dagene kommer du til å få det så jævlig med deg selv. Og så det, for jeg hadde avtalen med henne i går, og så beklaget han seg på at høen var syk. Ja, det var dårlig dagen før, jeg husker ikke. Men han var, jeg sa det til henne, ja, men altså, hvis jeg kommer og får se på høen, så jeg fikser vi det veldig fort. Og så har jeg gitt han olje og alt som han var ment å gi høen, men han har ikke kommet så langt. Flere uker siden jeg fikk olje. Jeg hadde ikke prøvd han på seg selv engang. Det begynner jeg å lure på hva faen som feiler fyren, og er han stokk dum i hodet sitt. For det som skjer snart, er det at han kommer til å bli så syk at han innser det at det eneste han kan gjøre det er å komme til meg og be om healing. Og da må han ut med alt han eier, sant? Sånn er det med mange i denne byen her nå. Veldig, veldig mange som kommer, altså, som kommer til å klikke fullstendig, sant? Fullmånen var jo nettopp over, vi kjenner energien enda. Energien blir bare sterkere og sterkere og fremover, sant? Sånn at folk kommer til å nå klikkepunktet når som helst, og hele tiden holdt på å si stadig folk som klikker. Sånn at altså, det skal bare en liten sånn en der gnist til, så blir folk eksploderer de av sinne, sant? Og mister fullstendig kontroll over seg selv, krangler og hyler og skriker og sånn. Og så er det det at når de krangler, og så klarer ikke de å legge det bak seg. De går og gnuger på det, altså de har det der hatet i seg, så inn i granskøven. Sånn at hvis det er noen de ikke tåler trynet på sånn, så har de et sånt hat inni seg, og de ønsker de død. Og det hatet der, det tar livet de. Sånn. Og så kommer de til å bli jækla syk. Altså slapp, trøtt. Altså huden kommer til å bli kvit og få sånne flekker på. Det kan minne om billepest eller noe i den du har. For det er så mye gift i vann og alt. Men nøyaktig hvordan ting skjer, gjenstår å se. Altså om ondskapens, eller om satans disipler plutselig bare forsvinner opp i en eller annen ufo. Vel, det gjenstår å se, sant? Så tiden vil vise. Eller om vi må frem kuler og krutt og rett og slett begynne med henrettelser, sånne offentlige henrettelser. Trump har jo prøvd å få i gang det nå, sånn at få speedet opp prosessen da. Jeg hørte jo nå at de fleste der var jo allerede dødsdømt, og George Soros, han der var jo dødsdømt nå. Og Obama, han prøvde jo å få til en avtale da med å fortelle alt han visste, sånn. Altså, han klarer ikke det, sant? Klarer ikke det, sant? Altså, dette her er så sykt det de har gjort. Altså, psykopati på det aller verste, vet du hva? De får, altså, det er der de får kraften sin. De blir, altså, de blir glad når andre har det jævlig. Altså, når de dreper unger og sånne offringer, sant? Så blir de helt sånn, de higer det, altså, de elsker det. Det er rene satan selv, sant? For det er det de er. Det er det de streber etter, sånn. Samme som jeg streber etter å bli til Jesus, til Gud, sant? Så streber de etter å bli til Satan. Sånn. Det er litt av en gjeng vi har å krige mot. Og de eier alt, de styrer media og alt. Sånn. Og de har fått folk til å elske dem, sant? Sånn at når folk snart forstår hva som faktisk har skjedd, vel, da kommer skammen så heftig at, det blir spennende. Så går jeg og tenker på hva jeg skal gjøre med hun, eksen min eller tvinnen min. Jeg elsker jo henne helt sinnssykt. Ja. Må
håper at hun har det ok. For det er som om Satan gjør alt for å forhindre at de skal komme sammen. Men vi får se. Tiden forandrer seg alltid, hele tiden. Og, ja, når som helst. I dag er det søndag. Tipper det skjer veldig mye denne uka her også. Vi får se. Hei så lenge.